Har så bra tid som 8.11.86 som best, og så Even Brøndbodal da som løp flott i Florø på 7.59.99, Orion-løperen. Så har vi tidligere Norges rekordholder på 3000 meter til bror hans tok den. Tidligere Europamester på 1500, Henrik Bjørka Ingebrigtsen fra Sandnes. 7.36.85 er bestetiden hans på 3000, og så har vi med Fredrik Sandvik. Ulsis har løpt 7.55.19 selv og skal holde farta. Fredrik Sandvik kan ligge i første felt tidligere i dag, og han på 1500. Han er passer han med å gå og komme seg i Brøndbodal, og siden vi har sett Henrik på banen, ser i hvert fall bra ut i steget så langt. Ja, nærmere 63 første runde. Blitt satt i en god fart her. Skalt mot første 1000 meter. Persen til Brøndbodal på 7.59.99. Da er det sånn at Ulskisa-gutten må gi noen meter, ser vi. Så er det Fredrik Sandvik, det er Even Brøndbodal, og det er Henrik Bjørkja Ingebrigtsen som ligger på rekordet her. Vi gleder oss stort å se Fredrik Sandvik på 3000 meter hinder. Han løper vel 2. juni i Bergen på Trond Lindgangs. Thank you.
nå løpes det bra her altså. Det ikke en centimeter mellom disse tre. Det ligger så tett i rygg som det mulig å gjøre. Passering 5-19. Så da har andre tusen også gått omtrent samme som første. Tusen fortsatt mindre ord i omløpene her, nå er det ikke det. Vi kommer opp her nå, så er det bare 200 enn 800 meter. Trykker på litt med 600 meter igjen. Se på romløperen og lett, lekende lett, han følger forløpig. Passering på 7.23, nå går det unna. Even kommer til å sette en flott ny pers, men skal han nå vinne? Ligger helt tett på Henrik på vei ut på kroppssiden. Henrik Bjørke Ingebrigtsen, først ut på kroppssiden. Even Brønnbodal er etter sjans. Det kommer til Henrik Bjørke Ingebrigtsen. Vi passerer her. Thank you.